Okay.올라가 유튜브 스쿼드 비디오. 헐리드 봐. 이만 리슨 찍길 코. 아, 빌긴네 게임. Prima chi ti colo soffra? Ehi, che... Che film... Il vietta. Jag bara går till en film. Ja, det är... Jag har aldrig startat PC så det lägger sig. Webbar. Tog kills. Håller på att spara till därför som är. Är det fler AWP? Okej, nu brukar AWP. Okej, ett kill till. Kolla hur jag jobbade. Ja, det är som... Ja, det var teamet. Har du fått skin? Ja, har du fått skin Halvestad? Håkonin. Ja, jag glömde vad du heter, så var det Halvestad. Ja. Är det bot? Suger man på en. Han prövade på en 360 no-scope. Var det du som prövde på en 360 no-scope? Det här är ett av mina ynglingsmäpp. No dust. Jag bara går och rushar. What the fuck, så skills sa du då så? Det var en som tog headshot på mig med AK. Öjk. Holy fuck. Vi kan inte vinna där. Vi kan inte. Är överan Noah. Här kul vad man skulle skärmmodus då. Kul vad man skulle liksom ta sån där att ni inte. Hä? Att Ja. Där står det full skärm. Det skjedde jo ingenting. Jeg fikk et knife kill! Jeg killet en fyr med knife. Hei, du Håkon, for helvete! For hals. Kill tell. Hvem er det da? Adrian? Adrian. Ok. Kill. Du må ikke reloade, vent. Hvor mange kills er det nå? Det er det bedre ikke. Ja. Ja, terrorister var full. Yeah, det var jo akkurat det vi drømte om. Du ble wrecked av meg. Det var jo det du sa i sted. Du ble aid. Og så bare kom jeg bak og bare wrecked tissen. Ja, men nå fikk jeg bare full skjerm. Helt sykt.
skärm i tiden. Bør jeg bruke sikte på det her geværet? Hvis det var sånn. Det er ikke noe. Jeg vet ikke hvordan det er. Han redder meg med å bli drept, og så bare død. Jeg vet, det irriterer som man skal knife folk, og så bare... Jeg bare stod og campet bak en fyr som stod, skulle, som det var sånn her, en grå rum som man ikke kunne drape. Så bare stod jeg der og bare, og han bare, what the fuck? Jeg vet det, for dette er ikke det jeg egentlig nå. Og det er da. Nei, det var ikke, jeg var først prøvd å knife meg. Vi er liksom midt i en match, og jeg prøver å, og jeg holder på med det der ting igjen. For å få, ja. Jeg måtte gjøre noe annet der. Jeg ser det. Fikk en USP-kill. Eller en USPS. USPS. Det er heit, da. Hvorfor bruker jeg hagle? Fordi du er syk. Halvst, da du headshotta en. Halvst, da du headshotta Mario. Gjør det? Ja. Nei, det var ikke det. Han klarte det ærlig og redelig. Bam! Fuck him, liksom. Åh, ja, det var han som stod der. Åh, ja, han stod der igjen. Han lukket hvor i fucking dum han var i dag. Vet du hva han gjorde? Jeg bare ser en fyr, og han var der, og så bare kommer han tilbake dit, så dreper han meg igjen, for jeg glemmer hvor han var. Jeg døde, og så drepte han samme som drepte. Halvestad, stopp! Stopp, stopp! Jeg ser deg. Hei, Halvestad. Jeg dreper han! Ja, rikt. Masse kills er det nå. Jeg har skikkelig lite, ja. Jeg har stått og holdt på med innstillinger, så jeg har bare 3 kills. Helvete. Jeg blir drept av samme fyr som er 10.000 ganger. Hvorfor liker du ikke han? Fordi han er bedre enn deg. Han er god og flink ut. Bare keep up the good work. Jeg tror jeg vil bruke AWP i stedet. Skal akkurat skyte han. Jeg gleder meg til jeg kommer i level 3. Åh, han der hadde vært så død hvis det var bare en annen fyr enn ikke en team min. Smoke. Nå var du der i dag når han der læreren bare smoke weed every day. Eller når det var rektoren bare kom bare smoke weed every day. Nei, han sa bare noe med... Weed. Han sa smoke every day eller noe. Ja, noe sånt nå. Vi vant. Nei, dere vant. Nei, vi vant. Åh, endelig fikk jeg 34 XP, hva er det? Hvor mye fikk du nå? Dust! Jeg fikk 21. Mirage, alle Mirage! Mirage! Åh, Dust 2 vant. GG.